ikke ta drive nå. Det raser før her. Ja, det vel. Fått på... På dressnullet? Ja, ja. Sikker jeg, du? Det var for fint på først. Det var ikke lett, det var litt trekt. Det var ditt i gang, det. Ja, ditt, det er ditt, da. Ja. Se. Da skal jeg ditt, så skal du stå og se på. Ja, jeg filmer jo. Å, ja. Nå må jeg gjøre det også. Ja. Andre gir. Det er godt å ha på sånn sikkerhetsutstyr, jeg bare... Nå kommer det masse hviler. Ja, ja, ja. Hvor kul du var da. Kul. Den tåler ikke, så den trenger det. Sånn! Ja, veldig bra. Hei, topp! Nå skal vi rive. Rive? For du har kjøpt deg hus? Kjøpt hus. Eller skur? Skur, ja. Som vi skal jasse opp litt? Ja, det blir bra. Du overtok i går, for i går? Ja, for i går. For i går. Jeg har spynt litt grann, så det ser litt jævlig ut, men det gjorde det jo på en måte før vi begynte også. Ja. Det er jo fremover som blir spennende. Så har vi tegnet litt. Vi skal tegne litt mer. Gjøre litt kule løsninger. Det som er planen. Håper det blir kult i hvert fall. Litt nye vinduer og kjøkkenløsninger med fancy-smancy. Fancy. Her har vi da vidundere, såkalt huset. Her er bare å stige her på. Vi vil bare vaktmesteren få fram riktige nøkler her, så er det... Yes, da er vi inne. Som sagt, begynt litt. Jeg har tatt ned noen vegger da. Det er egentlig det som har skjedd her. Jeg begynte å demontere litt av dette gamle furukjøkkenet. Så... Taket? Taket er også revet av ett lag med takes. Det må jo selvfølgelig ut. Takes. Overraskende mye nøtter i det taket. Nei. Jo, på hver plate kom det omtrent to nøtter. Så mus eller, jeg tenker, ekorn er hyggelig. Ja. Det er feil farge på denne isolasjonen her, tror jeg. Ja. Gips pleier ikke å se sånn ut. Så vet jeg å sjekke av, men... Vi har tatt ned et kvart rommeskap. Så blir det selvfølgelig å gjøre om på hele romløsningen her, men det er jo ikke noe problem, for det er jo bærende dobbeltdørtakstoler i konstruksjonen, og da er det bare ytterveggene her som bærer. Så da kan jeg egentlig ta ut alt inni og sette opp veggene akkurat der jeg ønsker det. Garderobe og flere soverom og dytting av vinduer og etterisolering og alt dette lurer man gjør når man først tar tak i ting da. Og så er det selvfølgelig bare å støvsuge teppene, så er de hosene mye. Nå skal vi rive. Stor utfordring. Gang. Gang. Det liker vi ikke. Vi liker ikke gang. Og litt på tanken her, Mikkel, det er jo å bli kvitt denne gangen. Ja, fordi her bruker vi jo flere kvadrat på bare gang, som ikke hjelper til noen ting. Det er generelt bare dårlig planløsning, tenker jeg. Bortkastet. Så det vi gjør da, da bruker vi en kvadrat her. Lager vi dusj, som tilhører dette rommet. Her lukker vi igjen.
Da får du garderobe bak meg, som du kan da gå inn fra i dette rommet, som blir soverom. Så da flytter vi etter den døra som er inn der, flytter vi bort dit, tar bort den, lager dette bad. Får en mye bedre planløsning med veldig lite jobb. Og det viktigste? Null gang. Bruker hver meter til noe fornuftig. Nå skal vi rive. Ferdig. Den fiks ferdig, det er sånn du får på montering. Takk i meningen.